Ja, sånn ser altså en folkehelseprofil ut. Det er en kort 4-siders folkehelserapport som vi gir ut en gang i året, og med en rapport til hver kommune i Norge. Og hensikten som vi skal prøve å vise nå med disse folkehelseprofilene, det er å forenkle bruken av helsestatistikk i folkehelsearbeidet i norske kommuner. Og først da, grunnlaget for folkehelseprofilene, det er en statistikkbank som ser omtrent ut sånn som vi ser til venstre, som er en samling av folkehelserelaterte tall fra 20 forskjellige datakilder. Og nå er det sånn at utfordringen med en sånn statistikkbank er at det kan være så mye tall at det er vanskelig for kommunene å orientere seg i statistikkbanken og skaffe seg et helhetlig bilde av helsetilstanden i sin kommune. Det er litt sånn som vi hørte i sted, det kan være vanskelig å se skogen for bare trær. Og da, et grep som vi har tatt er da å utarbeide disse folkehelseprofilene. Og til det så bruker vi koker ned statistikkbanken til et sett av nøkkeltall som dekker de viktigste folkehelseområdene. Det er det første vi gjør. Og nummer 2, så må vi prøve å vise hvordan kommunen scorer på hver av disse nøkkeltallene. Og da skal vi ta en titt inn i en sånn folkehelseprofil og se hvordan vi gjør dette. Dette er de 4 sidene i folkehelseprofilen, og jeg tror bare jeg rekker å vise den side 4 her nå. Men det er der hvor det er mest informasjon. Dette er side 4, og dette er den figuren vi viser på side 4, og den viser hvordan kommunen scorer på hver av disse nøkkeltallene. Og det kanskje kan si det at midt i figuren er det en loddrett rød strek, det representerer landsgjennomsnittet. Og så er det de grønne, gule og røde prikkene, det representerer kommuneverdiene. Og fargekodingen her, det har sammenheng med at alle disse tallene er testet statistisk. Og da er det sånn at de grønne prikkene, en grønn prikk, det betyr at kommuneverdien er bedre, statistisk bedre enn landsgjennomsnittet. En rød prikk betyr at kommuneverdien er statistisk dårligere enn landsgjennomsnittet. Og en gul prikk, det betyr at enten forskjellen er så liten, eller tallmaterialet så spinkelt at ikke vi har fått utslag på de statistiske testene. Og det som er erfaringen er at kommunen bruker dette kaller vi for folkehelsebarometer. De bruker det sånn som det var tenkt, nemlig at de blant annet bruker disse røde prikkene som en slags varsellamper om hvor skoen trykker rent sånn folkehelsemessig i sin egen befolkning. Ja, jeg tror jeg skal hoppe over de. Side 1, 2 og 3. Og går rett til tilbakemeldingen som vi har fått fra kommunene. Og de sier det at det har en sånn front-end folkehelseprofil i tillegg til statistikkbanken. Det senker terskelen for å bruke statistikk i folkehelsearbeidet. Også senker terskelen for å bruke statistikkbanken. For nå har de på en måte fått et kart og et kompass. Hvor er det de vet hvilke tabeller de skal se etter i statistikkbanken. Og de sier at folkehelseprofilene, det er fordelen med det at det er kortfattet, oversiktlig, og så er det en tekstlig og grafisk fremstilling av tallene, og dette med at kommunens utfordringer fremheves. De sier også at en enkel fremstilling bidrar til å sette folkehelse på den politiske dagsordenen. Og dette til sammen håper vi at
skaper grunnlag for et mer kunnskapsbasert folkehelsearbeid. Avslutningsvis, jeg har til nå snakket bare om folkehelseprofiler for kommuner, men vi lager også for fylker, alle fylkene i Norge, og fra og med i år, også for bydeler. Foreløpig bare i de største byene i Norge. Takk!